Ja. Da vi i gang, ass. Dette blir en stream. Ikke leve, han har så vidt startet. Altså, Rune ler allerede, vi har ikke begynt. Altså, Rune sin skadefri, det har vært off the charts i dag. Det har jeg aldri sett Rune så glad, og det er liksom sånn slem glad. Det har sammenheng med flere ting da, Carl. Ja. Du har alltid vært veldig åpen på at du ikke er glad i skrekkspill. Veldig åpen. Så husker jeg vi hadde en sånn session på kontoret vårt på VG, hvor jeg spilte PT, og du så på. Ja. Og det er sånn, det husker jeg fortsatt som en sånn høydepunkt fra VG-tiden. Det var sånn ordentlig ubehag. Du hadde det vondt. Jeg hadde det vondt. Fysisk vondt. Det er helt sant, fordi jeg har ikke sånne reaksjoner sånn som YouTuber har. Sånn der, oi, det var skummelt, lol, ikke sant? Jeg får ikke den. Jeg er ikke sånn PewDiePie-skremt. Jeg bare sitter og har det fælt. Så bare, ja, du har det fælt. Ja, det er min type skremt. Det er Carl i en sofakrok med armene i kors, nesten igjen kvært på kroppen, med øya så hardt smelt igjen, så hodet mulig med «Åh!». Jeg har noen ground rules da, aller først. Mm-hmm. Okay. Nummer en, det er ikke lov for noen som sitter på Discord å si «bø», eller prøve å skremme underveis. Nei, hvis noen gjør det, then daddy's gonna pack up the PlayStation. Og tusen takk, Mr. Offen, for Tier 1 subs. Hvis det blir så intenst at jeg får vondt i huet og bare at det virkelig ikke er gøy lenger, så tar vi en liten Pokemon Snap-pause. Og nummer tre, og den her gjelder chatten. Det er ikke lov å si i chatten, men det der er ikke noe skummelt da. Det er de tre reglene. Hallo, da kom Frida, gitt. Hallo! Det er veldig mange som har møtt opp i dag. Ja, jeg har litt tid. Jeg kan være med litt på starten, tenker jeg. Har dere kommentert at det er over 500 stykker? Er det over 500 nå? 500? Jesus Christ! Det er 350 for litt. Skadefryd er populært, altså, med andre ord. Men Carl? Ja? Kjør, da. Jeg kjører nå, det var en mann som hadde... Han var litt... Det der er så kult, det bildet. Ja. Du ser at halvparten er litt sånn deppa, andre halvparten er veldig våken. Det har kommet forslag i chatten som jeg nesten hadde tenkt å ta i bruk, men jeg følte det hadde vært litt for evil. Det var å endre på Max Mecca-lyden til creepy-lyder. Ja. Nei, det er ikke fordi lov. Fordi at jeg har jo tilgang til streamlens. Da kobler du ut Playstation. Det er litt fordi jeg er pyse, men det er ikke bare fordi jeg er pyse at jeg har litt høyere brightness, men det er fordi jeg spiller på PC-skjermen, og den er veldig mørk. Ja, så, jeg la merke det til selv allerede. Ja, det er ikke unnskyldning. Nei, men fuck. Jeg innså det alt for sent, egentlig, da jeg begynte å recorde til anmeldelsen at oi, jeg ser jo faktisk nesten ikke en shit. Det er bra du har med back, Svens, fordi dette er helt sant. Privacy policy, og dette er det skummeleste, vet du. Fordi mamma vil lese hele den. Ja. Kukkish. Skal vi ta en recap? Watch a recap. Ja, det gjør vi. Okay. Se på en recap av Resident Evil 7. Jeg har sett en recap allerede, og jeg har sett igjen en gjennomspilling for lenge siden. Okay. Ja. Så jeg vet sånn cirka hva som skjer i 7-eren. Det var Max, vet du. My name? It's Ethan. Ethan Winters. Ethan Winters har fortsatt ikke noe ansikt, ikke sant? It's been 3 years since everything happened at the Baker House. Vi vet jo hvordan jeg ser ut. Det bare synes ikke. Jeg så at noen postet bildet av han på Twitter i dag. Han ser ut som en 600. Frat boy. Ja, han gjør det. Wow. Men er det ikke egentlig ganske voksen? Jo. I hvert fall i starten av 30, typ jeg. Ja, slutten av 20, starten av 30. Ja, for dette her husker jeg vi spilte på stream. Det var veldig koselig, når hun ble gjerne og sånn. Resident Evil 7 har en fantastisk historie. Nå har jeg ikke noe liksom, forhold til Resident Evil-serien, men 7-an er helt insane, ass. Ja, den er sjukk. Skikkelig sånn der Splatterhouse-horror. Er det for lavt? Sier chatten at det er for lavt? Jeg nok skal si at det er litt lav lyd. Ok, da setter vi på litt høyre lyd. Bjørn og Viking har gitt vekk 5 abonnement. Tusen takk. Tusen takk. Takk. Jeg er litt høy, jeg kan skru meg selv ned. Da er det enklest i verden. Han var able to treat me as symptoms with a serum. Ja, den lille jenta var skummel, ass. Hun ble jo en sånn svær greie. Og så var hun jo granny.
Ja, så var hun plutselig gammel. Og det skjønte jeg før, før revealen kom, at hun var granny. Samme her. Ja. Er det bedre nå? Eller fortsatt lavt? Folk sier fortsatt trenger litt mer lyd, men jeg vet ikke om det før eller etter du. Etter du justerte! I really don't want to talk about what happened. Nei, jeg måtte også se igjennom, for jeg tror ikke å spille. Nei. It's all over now. Scary Games God. Jeg har ikke turt å spille igjennom. Ja. Scary Games God er min go-to. Folk er okay. Fornøyd med lyden. Nå sier folk at det er bra, for jeg må fikse det nå. Jeg kan ikke fikse det mens det skjer skumle ting. Nei. Så hvis jeg skal fikse det, så må jeg fikse det nå. Folk er fornøyd. Ok. Skal vi kose oss? Kjøpe. Jeg ser noen game. Spør om du skal spille hele spillet, Carl. Nei. Nei. Det skal jeg ikke. Jeg skal spille litt i, litt i kveld. Og så, ser vi hvordan det går. Standard er fin vanskelig. Ja, den er fin. Ja. Okay. Disse litt over 600 som sitter og ser på nå. Ja, nice. Oh, Jesus Christ. Wow. Wow. Det blir snart sånn E3-opplegg. Ja. Men det her var jo litt sånn koselig stil. Ja, den er kul. Den er veldig kul. Ja, den er utrolig stille. But the forest greeted them with a dark, cold silence. The bushes empty. Yet determined to find the berries. Det er litt sånn der fortellingene i Harry Potter stil. Ja, det er litt sånn Coraline. Mother's worried cries fading fast as the girl ran on over vine and under branch and into the forest deep. For dette her er ikke så skummelt, dette kan dette kunne jeg sett på. The girl recalled mother's scary bedtime tales and her throat became bone dry. Har vi fått et viktig spørsmål her, Carl? Hva kan Rune bli utsatt for som revansje? Du, jeg har ikke tvunget Carl til å spille dette her. Dette var noe Carl sa selv han skulle gjøre på ukesstreamen vår. Ja, jeg sa helt uoppfordret. Ja, det var ikke på ukesstreamen engang, det var lenge siden. Ja. Det var da 7-eren kom, så sa jeg at liksom, hvis vi når 15 000 på Patreon, så kan jeg ha en Resident Evil stream. Sånn var det. Og det, da var det ikke så sannsynlig. Men så skjedde det da. Ja. And here we are. Å, Gud! Oh, dette er jo de fra Hercules. Ja. Så var det at de lager klær. Faced Weavers. Ja. Three Fates. Yes. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Dette her er jo Little Nightmares. Then the fish king appeared and offered one of his many fins. Come child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry. Er det her liksom en recap av noe, eller er det et eventyr, eller er det liksom en symbolsk dette kommer til å skje i historien? Nei, ta så bare ha den litt i bakhodet. Det er ikke noe å tenke på enda. Der er Lady Dimitrescu. Nei, det er ikke en witch. Ja, men hun var høy. Hun var kjempehøy. Og hun er høy, a.k.a. Dimitrescu. Der er han. Ja, men babyen er ikke interessert. Nei. Men det er jo bedtime story, da. Ja. She's asleep. Det var ganske dark bedtime story. Ja. Ja. Jeg skal hente en koselig barnebok, Village Shadows. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. Det var en reaksjon. Hun var jo veldig skummel i det forrige spillet, men hun ble jo kurert. Ja. Det er sikkert litt igjen, ikke sant? Ja. Jeg tror da gir han noe med deg, altså. Hun ser veldig annerledes ut, så det er litt sånn uncanny. Ja, for hun ser mye... Vet du hva, Carl? Det her kommer til å bli tatt feil imot. Men hun ligner bittelitt på søstra di. Det så jeg? Bittelitt, ja, i noen av trekkene. Bittelitt. Hun ligner på noen, men jeg synes ikke hun ligner på søstra di. Nei, kanskje ikke. Vil jeg tippe at du, Carl og Rune kanskje har... altså, det kan jo være at Carl som har sett søsteren si litt mer, kanskje... legge merke til andre trekk når Rune gjør.
Kanskje det kunne vi solve på piano? Nei, nå. Ja, så legger jeg på piano. Ja. Nå skal vi se Carl bare være her i to timer. Ja, se på blomstene, og se her var det mye, og se på den sofaen, den så veldig behagelig ut. Mm-hmm. Så det, her er en liten barnevogn, og altså, jeg har jo skjønt såpass som at dette er en sånn rolig, koselig start, og så kommer alt til å gå i dass. Jeg må si at det er bra mengde plant i det huset. Vi skal jo legge babyen opp i skuffen. Putte babyen inn i det, kanskje det? Opp i babyskuffen. Go for a walk, ok. Ok. Jeg vil se her. Hvor skal vi nå med babyen? Det er sånn, jeg har lyst til å guide deg litt over, sånn at du kommer lengst mulig i spillet. Ja, men det er ikke noe. Nå skal vi ta oss god tid. Og bare oppleve og prøve å liksom finne noe hint om lore og sånne ting. Svensi lager robotmønstre med fingrene sine. Oh, don't get too close to me when I'm cooking. 650? Det er veldig mange folk her nå. Tusen takk vil ha for bits. Kan vi putte babyen på lagret? Vi gjør det her for hånd, så dette stuff keeps piling up. Babyfood? Oi. Men har du... Babyfood. Åja, oh, jeg trodde jeg hadde laget de der og liksom designet logoen og sånn, men det er misforstått. 666 serier vi får holde oss på den, kanskje? Mm. Ja, men se på det rommet her, da. Mm. Jeg trodde det først det var bare rommet til datteren, men det, nå ser jeg nå at det er alle sitt. Og igjen, bra mengde planter. Jeg ser at Kenninator ser at du er tøff å spille dette, Carl. Takk for det. Jeg håper folk setter pris på at dette er sånn. I'll be right downstairs. Skrekkspill for meg, det er sånn digital selvskading. Dette er ikke gøy. Men altså, jeg spilte nettopp noen av de her husscenene i Returnal. Mm. Bare det synes jeg er helt jævlig. Mm. Det var ekkelt. Ja, det var ordentlig ekkelt. Det var et intervju med deg i dag, var det på Pressfire eller Gamer? En av de to stedene med hun som er narrative lead på Returnal. Og hun var sånn... Ja, det er ikke noe vits å påstå noe annet, så vi er veldig inspirert av PT i det huset der. Ja, det er åpenbart. Ok, så Mia vil ikke snakke om det som skjedde. Mm. Ok. Det er en ganske stor ting å ikke snakke om, da. Ja, men de lagde jo et spill om det, ikke sant? Så det er jo... Gjorde det, ja. Rosemary Winters. Date of birth. 2020. Ok, så er jeg frisk, baby. Det er bra. Selv om begge... Men du, til å lese den en gang... Nei, det er ikke så farlig. Jo, hva skjer? Results for additional fungal pathogen tests will be provided. Hva vil det si? Det var jo det som skapte hele det tullet i det forrige spillet. Mm. Ja. Mm. En sopp. En sopp, det snakker. Og ja, kanskje babyen er en super soldier, Carl? Søt sopp, da. Det må jeg si. Det er sånn textbook foreshadowing. I wish it could stay like this forever. Mm. Ja. Det sier alltid en person før ting går til helvete. Mm. Men se på den kule babyen, det er jo... I wish that was me. Den babyen der har jo liksom bare tidens liv. Det er det samme bildet i andre etasjen. Oh, er det? Det der? Ja, jeg tror det. Det ser ut som sånn bilde som bare er med, som følger med på IKEA Frames. Ja. Curtain closes on the Dulvey gas incident. Ja, gas incident, ja. Dulvey var jo den stedet i Louisiana, hvor dette skjedde. Ah, ja, jeg tror det. Jack Baker and his family who were exposed to the gas perished. Men først så ble de spiders og ting og ting. It's pretty weird. It was a weird day. Den transformasjonen til humor er noe av det fæleste jeg har sett. Ja, den er fæl, men hun er jo de fæleste karakterene, synes jeg. Ja. It's not eating it, Jack! Ja, her har de ikke klart å lage speil. Det ser veldig dårlig til speil. Og... Mias medisin. Det er bare sånn speilet funker i Transylvania. Ja. Ja, fordi Mia ble infekta i forrige spill, og Ethan ble ikke det. Men han fikk jo handa si kuttet av og stiftet på igjen og sånn. Ja, han er ikke 100% human, liksom. Ja, han er litt sånn mutant han også. Ja. Ja. Han er ikke helt riktig. Det er ikke så rart at babyen, hvis babyen er litt rar. Da er de største vinflaskene. Åh, hva slags mat er dette? Og er det en suppe, hvertfall? Det smells good. Det ser ut som en tomatsuppe. Nei, det er en kjørba del legum. Holdt du på å miste hånda igjen, kanskje? Ja, det var... Fy kjøl! Den kunne vært varm.
Legume er jo en eller annen type som ikke... Det er noe som ikke... Det er grønnsakssuppe, dette her. You really have to stop worrying. Litt av et feast. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Well, det er ingen vinflaske som har sånn hals. Mål det. Første jumpscare. Jeg ser, vi har jo fått et viktig spørsmål fra Ole Kri. Hvorfor ikke Carl i bobla nå? Oh my god! Mia, get down! Du ble bare casually skutt. Nei! What? I knew it. Men det gikk jo så bra! Vel, jeg tviler jo på at du dør, da. Det var jo ingen indikasjon på at dette her kom til å skje. Men du er jo superhuman, er du ikke? Ikke noe lenger. Mia, oh god! Uh-oh. Agent. Og der. Sorry, Ethan. Oh my god. No! Hva er det du driver med, Chris? Han er fra eneren, ikke sant? Det er Chris Redfield. Ja, han er jo main guy, liksom. The Resident Evil guy. Mm. Ja, det var ikke snilt. Nei! Og så med ninjar. Ja, det er liksom når ninjene kommer, da... Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. It's not a package! I said get your hands off her! Ethan, no. Kanskje hvis de bare kunne satt seg ned og snakket om det. Kunne de skjønt hva som skjer her. Altså, jeg synes... Altså, de kan i hvert fall holde han her in the loop, for han har jo vært gjennom hele dritten. Ja. Ja, Chris blitt så slem i løpet av året, altså. Han pleide jo å være action-man. Ja. Etter Wesker forsvant, så måtte noen andre take up the mantle. Ja. Men han har jo ikke noe gøy på jobben, så det... Apropos Wesker, den ene tv-serien som kommer til Netflix, handler jo om barna til Wesker. Stemmer det. Tvillingbarna hans, tvillingdøtterne. En ny spin-off, som jeg håper seg. Ja. For canonically så er det vel han Drake, som er ungen til Wesker. We'll be there. Ja, nå, dette er noe muffins. Det er noe med det barna. Jeg liker ikke hvordan hun går. Men jeg bikker 700. Jesus Christ. Wow. Dette er sånn her drømmesekvens med jumpscares. Keep telling you it's not Rose that I'm worried about. Well then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan! You matter! You just won't! Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. Work. I have to take this. It's Mr. Work. Ja. What's happening? Hvis du sa tilbake, Luciana. Shit! God damn it. Welcome to the family, son. Not again. Jesus. Oi. Hva har skjedd her? Hello, Mr. Work? About damn time. What's your status? Is the package safe? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not authorized. Det er meningen at vi ikke har lyd på streamen, ikke sant? Ja. Ja, dessverre. Og det er sant, det. Da måtte jeg ha hatt et annet oppsett for å fikse det. Nei, ikke tenk på det. Vi får i hvert fall subtitles. Hva er det som har skjedd her? Begins! Ja, hvor er vi nå? Kanskje du også har sånne episoder? Jeg tror ikke det. Gå gjennom da kjøren er bra for noe, så... Ja, fant en velta bil. Hvem var det som satt i den, tro? Det er snø. Tenk om vi hadde finnet i en village.
Vet du hva, Carl? Det skulle tatt seg ut, altså. Mm. Ja. Det er rart. Hvis det midt ut i Ødemarka bare var en village. Mhm. Og dette er sånn, dette er walkspeeden i resten av spillet. Oh my god, du kan ikke se noe. Jeg kan ikke se noe dritt. Gud, altså. Det er bra det ikke finnes noe skummelt i skogen som kan koppe ut og bare si bø. Og jeg skal ikke spille det, Nick. Nei, altså, det her er så poop. Det er... Dette er veldig skummelt. Jeg har... det eneste jeg vet på forhånd, det er at det spillet her går hardt utover hendene til Ethan. Ja, men han elsker å skade hånda seg. Ja, men det gjorde han i forrige spill også. Mm. Ja. Men jeg liker jo liksom, kanskje... Ja, fordi jeg må liksom finne måter for at det her ikke er like skummelt. Mhm. Jeg trodde at det liksom svær vampyrdame skulle... Åh, hva var det for noe? Åh, my god. Her er jo... Ja, men hyggelig. Er det en... Du har allerede jakta på, liksom, kanskje? It's a craw. It's another craw. Jeg må si det, Carl, det som er gøy, er det at vi hører Max Mekker gjennom streamen. Ja, det gjør det. Åh, herregud. Ja, dette er sånn at dette var nødvendig. Men, hvordan er du ikke død? Åh, kanskje det er en zombie crow? Kanskje det? It's an uncrow. No. It's crow. Kan du ikke gjøre noe med den? Jeg skulle bare henge der. This is an ex-parrot. Yes. Mm-hmm. Det er ikke noe sånn der save crow. Og så får du en achievement. Hvordan kan du ha så dårlig syn? Oi, der var det noe da. Der var det noe. Det var sikkert et snilt lite rådyr. Ja da. Som hadde gått seg bort. Det så jo som støvler da. Gjorde du ikke? Gjorde du det? Ja, jeg er ikke sikker. Jeg så som pels, jeg. Men jeg så bare bittelitt. Hvor er det den flaksprua her, lederen? Oi. Det var i det minste lys i PT, you know? Ja. Nei. Her var det fint. Her kan vi bo. Ja, men jeg hadde bare ligget i fosterstilling til det var solen ut, ass. Og så kunne jeg liksom sjekke rundt i skogen og sånn. Kanskje bare gravde seg ned et høl. Er du nødt til å bevege kamera så mye, Carl? Du går så fort. Ja, men det er fordi jeg vil få det overstått. Det var et tau, kan jeg... Det er ekstra stress når jeg ikke kan kontrollere karakteren selv. Grab rope! Tannbørsta ser jo faktisk ny ut. Ja, den var veldig fin, satt opp mot... Det var en plante. Åh, den var trist. Får du lyst på flere planter nå, Frida? Nei, ikke sånn. Jeg har allerede en sånn som står på benken som endte på bekassa. Jeg vet ikke hva som skjedde, han har blitt skadet av et plant, så han er nettopp død. Dette er sånn... Åh, Carl, det er blod på det bordet! Ja. Det er det, faktisk. Det er helt sant. Du valgte bare å se vekk. Det er sånn... Jeg har sånn her Bloodborne-tankegang, fordi jeg må se liksom rundt hjørnene. Som jeg gjør i Souls. Mm-hmm. Bare sånn, er det finere her? Er det finere? Oi! En hvitløk på veggen også. Jeg så jo da. Ikke åpne den, Carl. Har du ikke spilt igjen den? Åh! Ok, greit. Jeg har ikke det. Jeg har bare sett på. Og da så jeg bort ganske mye. Det som er så irriterende er at i Dead Space, så kan jeg skyte hver 10 sekund for å lage lyd selv. Ja. Men jeg må si at det er interessant hvor mye forskjellig det er i Resident Evil-serien. Da tenker jeg blant annet på det som dere spilte, Nick og Svens, var det nummer 5? Ja, for det var ikke like skummelt med sånne motorsykkel-zombier og sånn. Nei, det var fett. Hello! Hey! The Stag. Gå litt tilbake. Hæ? Gå litt tilbake. Tilbake? Så snur du deg. Oi! Hello! An ogle? It's an ogle. It's an ogle on the rave. Og en veldig liten rev. Det var veldig liten. En veldig liten rev. Er det noen hint her? Er det noen bukseteorier, Nick? Nei, jeg har ikke så mye å gå etter her. Kanskje Mia lever. Det er hun som er ugla. Denne historien stinker så langt. Er det noe inn i skapet her? Er det noe inn i skapet? Jeg hadde håpet at vi bare skulle starte i slottet, for der er settingen litt kul i hvert fall. Ja, sant. For der er det Bloodborne. Dette er bare alt for likt eneren. Ja, dette er bare mørkt. Mørkt og bad times. Examen! Oi. Oi, hvem er det her? It's Jesus Christ. Det er på en måte Jesus, men ikke helt.
Orange Jesus. Lurer Jesus. Det er nesten ut som det er liksom noe hoveskalla rundt den der kransen hans. Ja, det var vel. Det er Jesus med litt kråke på en måte. Ja. Det er jo fine blomstermønster da, det kan vi bruke som dyne. Det går fint. Man bikker 750. Det er så mange som ser på. Ja, Carl, ikke det. Å nei. Vi må, Nick. Og det var mus. Men det er sikkert en fake out for den ordentlige jumpscaren. Det er sånn to donier. At det liksom, en liten mus også. Og de gjør det sånn 4 ganger. Ja, I hate it. Men nå må jeg tilbake nå. Ja. Og det er jo i hvert fall ikke noe koselig, for da er det noe der. Nei, nå ut! Nei, ut! Jeg sa det! Det er ikke lyd her engang. Det går ille her å spille, faktisk. Ja, tenk det. Tenk å spille det her. Ja, tenk å spille det her. Jeg bare venter på at noen skal hoppe ja, ut fra mørket. Jeg venter på det samme. Jeg ser for å kommentere at det var synlig at du ikke fikk... Åh, den lå ikke ned i stad, Carl! Hæ? Den lå ikke ned i stad! Hva lå ikke nede? Det er skagghodet! Åh, det er stag! Åh, nei! Åh, han ville bare ned og titte litt. Det var vinden. Åh, var det blod der i stad? Åh, herregud. Nå er det noe tull her. Drablet. Du legger merke til ting som ikke... Oi! Og det var bare den som... Det var vinden, vet du. Nick syker seg selv ut. Det var bare vinden. Oi, der var det mye blod. Det var bare vinden. Det var bare syltetøy i skapet. Det går fint. Oi! Åh, det er ferskt da, herregud. Åh, nå har jeg så syltetøy på hele... Ja, ferskt syltetøy. Bare løp ut. Blood. What did all this? Åh, det lyser ut da. Blood. Ok, det her var det lysere. Nå har det blitt morgen, nesten. Det var ikke sånn. Det er i hvert fall litt mindre skummelt. Ja. Ja, jeg har en følelse at det ikke er det da, men at det er liksom, det er bare lysere. Ja, det er litt rart at tiden har gått ut da. Okay. Ja, men nå kan du liksom se noe, ja. Gjør deg klar. Ok. Hvorfor sier du det? Nei, bare fortsett å gå. Bare gjør deg klar. Dette er ikke greit. Nei, det er ikke det jeg lover. Åja, ok, jeg tror jeg skjønner. Jeg vet hva Rune er ute etter. Ja. Se på det. Se på det shotet der. Se på det shotet der. Wow. Se på det slottet der. Se på det slottet der. Åh, hvorfor tok ikke jeg den da? Det er så smart. Rune hadde forberedt. Ja, men ja, se på det slottet der. Det er galt vårt, liksom. Ja, det er det. Det er et galt vårt slott. Det er her du kommer med dagen. Eller Dracula da, eventuelt. Eventuelt, liksom. Eller Dracula. Eller mindre skummelt. Eller Kanehurst. Åja, Carl, har du sett traileren? Ja, det er slott i Bloodborne. Mhm. Mhm. Har du sett traileren til den siste sesongen av Castlevania, Carl? Har det kommet trailer? Ja. Oi, når kommer det? Jeg tror den kommer på starten av juni. Ja, det er... Jeg har lyst til å spille hele spillet. Jeg har lyst til å se gjennom hele Castlevania på nytt. Oi. Ja, men det hadde jeg tenkt å gjøre også. Den serien er så bra. Ja, det er jo den beste spillet-adopsjonen jeg har sett. Ja, faktisk. Enkelt. Skal vi gå inn døra, eller skal vi gå videre først? Hvorfor? Ja, men må du gå inn i døra, liksom? Ja, vi går inn i døra. Kjør med hva skriver at det kommer på torsdag, Castlevania. Nei, er det sant? What? Løye? Nei, jeg gjorde ikke det. Er det så tidlig? Altså Netflix-serien? Ja. Oi. Her har noen hatt seg ganske hardt. Ja, det er det jeg håper at det er. Ja, det er bare to mennesker som har koset seg skikkelig. Ingen grunn til å mistenke at det er noe skummelt som har skjedd noen sted. Easy to pick lock, men kan jeg gjøre det? Den var jo easy to pick. Ja. Hvordan ser du egentlig? Ikke ennå, ok. Ja, folk blir bekreftet med meg. Hva var det for? Hva var det? Det var noe der. Ja, fint. Jeg kan bare nevne at den byen her er jo litt sånn hub. Ja. Så her har du liksom Metroidvania-greier. Du vil komme tilbake hit. Skjønner. I don't know where I'm going, so I'm just going. Å, jeg kan gå fortere. But would you? If you had the chance to move faster. Would you? Har vi skrudd av lyden på Max Mekker for subs, for å unngå spams?
Ja, det var for spilluka, stemmer det. Ah, det er ikonet som nesten ut som Gigas. Så det går an å, ja det er sant. Det går an å sette den opp igjen nå, altså. Ja, jeg kan gjøre det. Det er bare en utedo som ikke åpnet seg. Occupied. Det er ikke høflig å forstyrre folk når de bæsjer. Hvordan er de her bygd? Det er noen som virkelig ikke har skjønt hvordan de skal bygge hus. De brukte hele budsjettet på slottet. Oi. Her lå det, her var det mye geiter. Å nei, å gråtas. Og så har de, ja. Hva tenker vi sånn at de beveger seg av da? Det er sløseri å ikke bruke hele geita. Ja, det er problemet her altså. Ja. Oi, står det her. Graveyard workshop and ceremony site. Oi, hva er det som lekker? Ah, ja, det er jo hodet så klart. Ah, nei, altså, vi er på vei mot graveyard og ceremony site. Det er to ting som ikke er bra. Jo da. Og det er dit vi skal. Det er jo dag, da. Mm. Kanskje det er sånn parseremoni, som Paradise. Takk for donasjonen, Tobias. Og så nesten rosen går sånn. Vampyrene har steget reality show, liksom. Ja. Mens de går rundt. Det er noe som har satt balgjørs på vask. Dritegryta. Dritegryta. Locked due to missing homeowner. Ja. Det er praktisk at døra bare låser seg fordi han ikke er hjemme. Det er automatisk. Det var en backel. Her var det noe... Er det Dr. Robotnik på døra der? Det ser jo litt sånn ut. Ja, med en liten kul. Han har slått seg. Å oh, nei. Å. Oh. En knife. En knife. En knife. I will knife this. Kanskje jeg vil kutte høyrehånda ned, liksom. Ja. Nei, søren. Not again. Jeg er så uheldig med han, altså. Så da er ting noe hit på seg. Oi! Åh, fy søren, der er det. Det var da voldsomt. Hvem sendte deg? Ingen. Det var en accident down on the road. And... Og ansiktet hans nå, det er... Hva er det? Det er jeg. Det der. Åh! There's some shit going around these parts. They're coming. They're coming. Det er NRK-lisensen som er på vei. What the hell was that? Do you have a gun? What? Please tell me you have a gun. No, why would I? Take it! The owls are not what they seem. Okay, vi har en gun. Og du har military training. Det var fortere enn i hjørnet. Oi! Oi! Jeg har mildere training. Oi! Oi! Men vi møttes jo nettopp. Hvorfor kan du ikke... You think you made it? Oi! Hello! Ja, zombie er litt sterkere i det spillet her. Ja, de gjør det. Nå er det helt mørkt. Oi! Det var ikke han. Eller er det han? Nei. Men han gikk jo opp i taket, Carl. Ja, han gjorde det, så det hadde ikke gitt mening. Eller gikk du ned i gulvet opp i taket? Jeg vet ikke lenger. Ok. Flere som syntes det var veldig rart at de lagret ketchup og tomatsaus opp i taket. Ja, også så mange sånne mannekenger. Ja. Fulle av ketchup. Hvis en av de her lever fortsatt. Hvorfor gjorde du det? Jesus Christ. Hvorfor liksom den sakte sånn, la oss se på ansiktet hans? Hva er det hele er wrong med dette stedet? Er det du som beveger kameraet så strengt? Åh, nei. Nei. Ok. Åh, det er Carl, der er det der. Ja, det er det. Det er noen der. Ser jeg? Otomo Hod. Oi! Oi! Nå! Det var han igjen, altså. Au! Allerede mista noe. Allerede mista. Ave. Men der kunne jeg ikke gjøre noe. Det så ikke godt ut. Det så ikke godt ut. Men han fikk ikke gifteringen. Neida. Det er det viktigste. Kan jeg skyte nå? Det var det beste avbitte hånden jeg har sett, ass. Der, ja. Men dette er en tirsdag for Ethan Winters. Ja, det er just another Monday morning. Hva er det her? Stå stille, stå stille. Oi, det var en werewolf. Sambo? En bombi.
Er det Burby? Ja. Ja, men jeg må... Reload her, Carl! Han dør jo ikke! Han dør jo ikke! Oi, jeg dør allerede. Det er ikke sånn guard-system her, da. Er det det? Det var det forrige. Alien. Ja. Alien, ok. Å, oh, reload, please! Fort! Ah, ja, men... You're moving too! Åh, oh, det var lurt. Kanskje du må skyte med hjertet, siden det er varig. Jeg vet ikke. I need a silver bullet. Hva er det dodgy-greiene? Det liker jeg ikke. Det synes jeg, det var nødvendig. Skyt den en gang til huet. Passer bra at jeg er så god i FPS. Litt ekstra skudd i hodet der. Ja. Det er Nick som ba meg om å gjøre det. Altså, de kan jo tilbake. Det kommer til å skje, liksom. Chem fluid, ja. Hvis det blir det tull igjen med at ja, du har noen fyrstykker for å fjerne zombiene, men det er ikke nok til å fjerne alle. Ok, nå kan du se på crafting-menyen, Karl. Ja. Det var kanskje ikke der. Det var trekant. Trekant var det. Og så er det... Jo, for det er campfood og... Er igjen. Og herbs er first aid, ikke sant? Så er det, ja, nå kan du lage... Du kan lage en first aid. Ok. Heller da på hånda di, så blir det helt fint igjen. Mhm. Crafter! Quick heal, forresten, er R1, hvis du skulle trenge det. Sånn nå, liksom? Nei, ikke nå. Skal jeg ikke heale nå? Nei. Ok, for jeg tok damage, gjorde jeg ikke det? Ja, du ser, hvis du tar trekant igjen, så ser du helsenivået ditt, og du er fine. Ja. Du mistet jo 3-4. Så den grønne er helsa mi? Den grønne helsa. Ja, ah, den er full. Gjør ikke noe, det blir liksom bitt i armen. Tutorial, er det lichen det kalles? Ja. Mm. Ja, det er jo werewolves, straight up. Det er det. Det er ikke likeende. Family photo. Ja, hvorfor? Nei, det var jeg som var dum. Sånn. Kan jeg skyte låsen? Nei. Jeg har prøvd. Å, nei. Nei. Sorry, jeg skulle kanskje ikke sagt nei. Nei, men altså... Hvis du har to kugler enn stedet for tre. Jeg trenger ammo. Ja. Det her, ja. Ja, for vi lagde jo dør her. Lagde jo dør med kroppen. Jeg kan ikke tro at det har ikke gått en time engang, så har du allerede mistet en kroppsdel, liksom. Ja. To? Plante. Det er vel noe lignende i Resident Evil 7 også? Var det plante? Ja, du mistet vel kanskje... Ja, du mistet vel hånden her og sånn. Men det var ikke sånn hyl. Å nei, sorry. Da, nei. Jeg var bare mer fascinert av at det ikke var en inntørk av plante. Bolt cutters, vet du. Now we can. Fingre til å bruke. Now we can do. Skal vi se. View key items, og så går vi hit. Vi fader, vi er smarte. Men er det da venstre hånden hans som kommer til å få svimest i det spillet? Ja, men er armen fortsatt fucka, eller er den ikke det? Nei, fordi den ble jo også liksom fiksa. Ja, ble den fiksa nå? Nei, altså, i det forrige spillet. Ja, sant. Men er vi liksom fine igjen nå, eller... Eller har vi nå en fucka arm? Nei, fordi du hadde jo armen. De kunne jo sette på armen. Men han spiste jo fingrene dine. Så med mindre du åpner han og henter fingrene igjen. Ja, at det er sånn som hammeren til Thor, liksom. Bare... Ja. Så du får håpe at han ikke despawner, for det er fingrene borte for å gå opp. Åh, Carl. Åh. Vær forsiktig nå. Hvorfor er det mindre lys oppi... Er dette en sidepath, eller er det en annen sidepath som er lurt å ta? Nei, du er riktig sted. Som i feil sted, eller riktig sted? Nei, du er riktig. Ja. Sa radio nothing, eller var det du som sa nothing? Fordi det ikke skjedde noe på radioen. Oi. Åh. Der kom the ketchup. Oh no. You can barricade doorways. Hvorfor skulle jeg trenge det? I dag, godt spørsmål. Det er rart. Opp! Nei, men ikke også trappa da. Skal du opp på Idun sitt tomatlag her? Mhm. Og så var det ikke noe der. Det var jo blod her i stad. Chem fluid. Det var bare litt chem fluid, vet du, som... Oi! Oh! Hello! Den drakk jeg ikke. Det er så dårlig. Ja, kan jeg reloade? Det kan jeg, ok. De er så dårlige hunters også. Må bare si fra liksom at de skal fare. Der er den. Åh, der kommer den her. Barricade, barricade. Ha! Ta den. Og... Skal du skytte vi gjennom sånn da? Det er kult. Men... Og der var den. Ja, det er vinduet også. Og ta den. Og... Den er for gudme... Nei, den. Er det flere av de, eller er det bare en? Hvordan er det bak da? Er det bak? Er det noen ting bak da? Kom igjen. Kom igjen.
så dårlig på å treffe. Jeg bruker tools. Han gjør det. Smarte varer, Sommer. Er det det her jeg skal gjøre nå, eller er det bare sløse jeg skal ut nå? Jeg vet ikke det. Det stille for deg som har spilt av. Det sier ikke nei til hjelp, altså. Nei, altså... Nei, bare... Keep it. Ja. Skulle rune til å si... Oi, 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 oi. Du, kan jeg gjøre noe nå? Du kan quick heal, hvert fall. Der, ja. Ja, men trenger jeg det? Ja. Åh, oh, headshot! Headshot! Åh, oh, kan jeg dytte den vekk? Er det noe knapt for å dytte den vekk? Nei, for hvis du blokker, så tror jeg du får en mulighet hvis du liksom gjør det i et angrepp. Men jeg blokker L1, liksom. Det ikke fikk helt. Oi! Her en. Nå må du... Ja, for det står her. Hiller. Er det en? Jeg trodde jeg gjorde det, ja. Åh, prøv å løpe ut Carl. Du har et skuld igjen. Jeg tok den. Åh, oh, nice. Det var akkurat. For deg som lurer, han mangler fortsatt fingre. Han gjør det, ja? Ja. Ok. Det men hvor kom han? Men jeg ville, Carl, hvis det nå er Korn, så vil jeg ha craftet en ny healing, altså. Du sier noe. Du har en healing til. Du. Ikke ljus. Ja. Sånn. Ikke dumt. Ok. Ja, så der ja. The hand is still gone. Jeg tror du holder å bare drepe én der. I første... Ja, så ser du at jeg har rustet opp så mange kuler på han andre. Ok. Ok! Ok! Oh, banana! Maikana! Where to? Var det her vi har vært? Har du vært, ja. Ja, jeg har vært. Her har vi ikke vært. Folk sier at du er veldig flink, og Nautilus sier at han synes du takler dette veldig bra. Mm. Det er bra. Jeg har alt på innsiden. Så det er locked from the other side. It's a bloodborne. Er det umulig å få opp den døren her, altså? Ja, altså, den var ikke. Du kunne lett sparka ned den. Ja, det er der. Hæ? Hør da. Der, ja. Også her, ja. Det er noe som har lagt ut et spor til deg, vet du, Carl. Ja, et spor av... Jeg bare har lyst til å gå andre først. Åh, Carl! Ja. På trappa! Gjør det! Du har en kula! Null kuler! Ok. Vent, han har hammer også! Løp, Carl! Ja, men L3! Skal jeg holde inne? Det er veldig kronelig for å løpe deg. Åh, ja. Dette går jo ikke. Nå lærer du å klare det, da. Jeg har jo ikke... Men jeg har jo ikke noen kuler. Du må løpe, Carl. Run! Jeg ser jo ikke hvor jeg løper, det er for mørkt. Boomstick, Carl! Hæ? Det er boomstick! Nei, ja, det er det. Ok. Pick up. Herb. Du kan blokkere der, Carl, til venstre. Foran døra. Åja. Foran døra. Blokker. Ok. Pick up. Skudd. Gunpowder. Hva kan du klare deg i skudd? Åh, der er det også. Åh, se der. Ok. No. Nå er vi fully equipped. Vent, var det shotgun-skudd, eller storskudd? Full av rent mel i posen. Eksamen, fortsatt mel. Jeg tror den shotgun er last resort, altså, Carl. Er det? Ja, for jeg tror du fikk pistolammo, og ikke shotgun. Gjorde jeg det? Det var det du fikk. Men nå skal vi ned et enda kortere sted. Du skjøpte våpen på... Her? Dark. D-pad. Nei, D-pad. Ah, ok. Ok, jeg har fem. Ja, nei da. Ok. Men har jeg liksom... Kommer de etter meg nå? Jeg har ikke tid. Ja, der er de der. Der er de. Hallo, ha dem. Jeg har jo aldri spilt et eneste Resident Evil. Jeg vet ikke hvordan noen ting gjøres. Nei, skyter de på deg? Gjør de det? Hva, tar de pyro bue også? What? Hva er det som skjer her? Men går det an å bytte løperknappen? Fordi det er utrolig krongelig for deg. Ja, men det er jo ganske vanlig det, å ha løping på L3. Jeg vil ikke holde inne L3 på hånden. Men det trenger du ikke gjøre. Ja, der kjører du med flammepiler der. Wow. Nei, det er bare toggle, ja, ok. Jeg trodde jeg måtte holde den. Han har slegget. Ja, jeg tror ikke du skal slåss her i det hele tatt. Nei. Men jeg ser jo ikke hvor jeg kan gå. Det er så mange veier, og det er helt mørkt. Åh, shotgun ammo! Shotgun ammo!
Og se den røde boksen her. Hva er det stiger der inne? Ja, men jeg ser jo ikke det. Jeg ser jo ingenting. Er det så mørkt altså? Det så mørkt. Jeg ser ikke en dritt. Der. Der stiger den. Der var stigen. Nei. Jeg prøver å få åpnet den. Du kan knuse den. Men det trenger du å gjøre noe av. Det X. X. Jeg prøvde å trykke på X, men det ville ikke. Jeg skjønner ikke disse kontrollene. Kan du sjekke? Jeg brukte opp all healingen min. Du får sikkert være. Det går fint. Jeg har ikke tid til å finne ting når det kommer fem monstre. Men du kan garde det, så det er greit. Ja, men så var ikke ferdig! Hvor skal jeg nå? Åh, sånn du er redde. Nei, jeg ser ikke... Bak deg. Hvor skal han nå? Hvor skal jeg nå? Jeg skjønner ikke hva jeg skal. Jeg tror jeg døde. Hvor svær var han, da? Altså, det umulig å vite hva jeg skal. Kan dere ikke være så snill og si noe? Vær så snill og si hva jeg skal. Jeg har ikke en peiling. Hæ? Hopp ned! Hopp ned! Ned, ok, men si, kan dere ikke si det i starten, da? Jeg prøver! Er det noe til venstre nå, kanskje? Er det venstre nå? Der er det et eller annet. Har jeg vært der? Eller er det en lås der? Nei, du kan kanskje ikke gå der. Åh, shit. Nei, da... Kan ikke noen som vet si hvor jeg skal? Vær så snill! Det er tidsbasert. Hæ? Det er tidsbasert. Du må bare overleve lenge nok. Men det er jo folk også. Er dette her det kjappeste jeg kan løpe? Ja. Dette er jo en delightful jog. Ok, Carl, bare skyt alle de røde boksene som er rundt omkring. Ja, men jeg kan ikke skyte. Jeg kan ikke skyte, fordi da bruker jeg damoen min. Ja, men du må bruke damoen her. Hvis ikke så dør du. Ja, men må jeg det. Det er så viktig å konservere damoen, sier folk. Ja, men... Men du skal jo overleve også, da. Det er jo... Ja, men... Kan du lage noe healing? Jeg kan ikke lage noe healing. Jeg tror dette er slutten på Eden Winters, ass. Hagler er nok ikke dumt, altså. Hagler... Hva sa du? Åh, oi! Og du klarte det? Ja, det var jo isa. Du får så gjøre. You managed. Ja. Er dette å klare det, liksom? Ja. Ja, så bra. Jeg skjønner veldig godt frustrasjonen din, Carl, og hvis jeg hadde visst hvor jeg skulle, så hadde jeg betalt det. Det er ikke hvor jeg skal. Det er feste, what? Wow. Det som er litt kult her, var at du fikk en annen ending på den der enn det. Du ble skutt i beina, mens jeg bare fikk en øks i fyren unna et hjørne. Oi! Jeg ble også skutt i beina. Ja. Wow. De har jo sitt eget society. Nei! Og der kommer kaptein Gascoigne, tror jeg. Det er han, Gascoigne. Med Hagrid. Mitt, ja. Han tok litt mennig der. You're a wizard, Harry! Hele! I'm a lichen, Harry. Oi. Plutselig så var det ikke spennende lenger. So by the bell. Ja, ja. Welcome to Resident Evil Village. Ja, nå er jeg ikke med adventure lenger. Du ser ikke dra den ut. Nei, man skal vel kanskje ikke dra den ut. Au. Fy faen, det er den hånda, ass. Jeg har tatt en betta av den hånda, ass. Velkommen til Transylvania. Oi. Men... I'm an alien. Han kan fortsatt game. Å, nei. Han har alle fingrene til gaming. Oi, det er heksa. Det var en Carl Co der. Not liking this. Hadde jeg vært litt mindre stresset, så hadde jeg satt pris på det ordspillet.